Storelva i Ringerike vokser kraftig, og flomfaren har økt betydelig i løpet av natta. Kommunen har derfor satt i gang evakuering av beboere i området Eikeli og Benterud. Disse områdene er særlig utsatt for flom. Ifølge NVE er flommen på 50-årsnivå. Det viser seg at Storelva og elvene gjennom Hønefoss stiger mye raskere enn det prognosen var. Etter siste nytt fra NVE blir dette en 50-årsflom. Derfor har vi sendt ut evakueringsmelding til deler av Hønefoss nå, sier Magnus Nilholm, beredskapsleder i Ringerike kommune. Flyttes til hotell i tillegg til Eikeli og Benterud blir også personer bosatt i disse områdene bedt om å starte evakuering, Holtangen, Hengsle, Eikeli, Hofsfossveien, Vensankertangen og Stølandet. Folk som kan evakuere seg selv kan ta seg til et evakueringssenter på Klekken hotell. De som ikke kan evakuere på egen hånd bes om å ta kontakt med nødetatene eller Ringerike kommune. Beredskapssjefen kan foreløpig ikke si sikkert hvor lenge evakueringen vil vare, flomtoppen er estimert til fredag. Og så må vannet synke. Det vil trolig ta noen dager utover helga før folk eventuelt kan flytte tilbake, sier Nilholm. Kommunen får bistand fra både Røde Kors og Sivilforsvaret.